Ole Georg Østervik tilbake fra sin 20. festival i Cannes. Etter en type periode kunne filmbransjen endelig møtes på rød løper. Ja, nå føler jeg jo meg litt senior når jeg kom med dette, og det var jo godt å komme tilbake. Så første gang jeg reiste dette var jo i 2001, når jeg fikk oppleve Cannes første gang. Og mye har jo forandret seg, men Cannes er Cannes, og det er et, ja, festlighet, det er moro. Det er mye som skjer, det er masse folk. Franskmenn elsker jo film, og de dresser seg opp og vil bli tatt bilder av, og bare går rundt i gatene for å bli tatt bilder av, og det er liksom den store happeningen for Cannes befolkning også. Og det pleier jo å være opp mot 2 millioner turister som kommer til Cannes filmfestival på, når Cannes var på topp, og det merkes i gatene. Det er jo klart at de siste årene har det blitt litt mer security rundt, og det er litt mer vakter som går i gaten, garden inn og marsjerer rundt med våpen, så det, du merker at det er litt sånn mer tens stemning i kan nå enn det var før. Men det var ikke visninger og rød løper som var i fokus. For filmdistribusjonsselskapet Manymore fra Haugesund var det messa og innkjøp av nye filmer det handlet om. Manymore har jo i hvert fall 50% fokus på barnefilmer og animasjoner, så vi har vært på jakt etter nye animasjoner, og vi har faktisk fått hjem 4 nye animasjoner, og som vi er ganske fornøyde med. En fra Tyskland og 3 fra Ukraina, faktisk. Vi tror jo at det er store studier som produserer film og animasjoner i verden, men det meste kommer jo stort sett fra Asia og den biten, så vi er ganske fornøyde med de filmene vi har fått. Fjellet kommer tilbake og løser alle våre enorme problemer. Bare den store Gulliver kan takle dem. Og rett før vi dro til Cannes, så kjøpte vi en film som president i Ukraina er co-writer på. Og så heter Gulliver er tilbake, blir den norske titelen. Så den kommer jo på kino planlagt i august. Den er akkurat ferdig dubba, og der er jo Odin Våge som er en av stemmene, så han er jo kjent fra Rådebank, hvis jeg ikke husker feil. Så det er det som kommer på kinoen fremover. Og den kan jo trekke en del voksne også, rett og slett på grunn av co-writeren. Ja, vi håper jo det, og det er jo litt sånn at Gulliver, han er jo en liten skikkelse, så han kommer tilbake og skal redde denne lille byen fra den store stygge Putin, som man kan si i dette tilfellet. Så det viser jo seg at det er ganske like historie i dette her, og så han var litt forutsigtiv, for å si det sånn, når han skrev denne filmen. Hva kommer dere hjem med for det voksne publikummet? Vi har kjøpt en med Vinnie Jones, Bulletproof, så den er jo spennende. Det er pure action fra start til stopp, og det er god Vinnie Jones-stil.